Hvordan går det, Kristian? Jeg tror det går fint. Du så litt stresset ut når du prøvde å skjære den bunnen av. Ja, jeg litt bekymret for at jeg ikke redde å steke den helt gjennom. Ok. Men det er mulig at det er en litt sånn rått parti i midten. Har den kjørt seg ned, eller? Helt kald. Så helt det er i orden. Det jeg skal gjøre nå, nå skal jeg legge på vaniljekremen. Nå skal jeg dandere med brente mandler. Ja. Og da tenker jeg at vi er mål. Så får jeg bare krysse fingrene og håpe at jeg ikke har greid oss å understeke den i midten. Nei. Har du laget en pynteplan? Du er jo ikke akkurat pyntemesteren. Det har du i hvert fall sagt selv. Nei. Nei, jeg har pynteplanen er å ta det litt sånn på sparket. Så jeg får bare bruke det jeg har av estetisk sans, og så håper jeg kaka har smaket godt. Ja. Du får tenke at du skal kommunisere den pynten. Ja, rett opp. Lykke til. Takk, tusen takk. Du har jo sølt noe greier oppi her. Ja, det var litt med vilje. Det var med vilje, det. Ja, det er litt grann en grønn farge, fordi at jeg ville gi det litt sånn grønnsaksfarge. Ja, er du fornøyd med flåstingen din, da? Den er litt grann flytende. Jeg skulle ønske den var litt grann mer fast, men når den kommer på kaken, så tror jeg det blir bra. Den skal bli det, gutt. Ja. Men disse er ordentlig nedkjølt, så dette er ikke noe problem. Disse er fine, vet du. Nå er det 10 minutter igjen, dere. Det som er planen nå er å ta de brente mandlene, som faktisk ble bedre enn jeg hadde trodd. Pass på at jeg får dem hakket opp i akkurat passe biter, og så skal jeg drysse disse her over kaka. Forhåpentligvis med en prikk over i'en.